Nadie te me culpa, a veces los problemas a uno se le juntan. Déjame hablar, porfa, no me interrumpa. Si te hice algo malo, entonces di. Absolutt alle skal føle seg trygge og hjemme i fotballen. Vi er like mye verdt alle sammen. Fotball er for alle. Si stopp til rasisme og all annen hets på fotballbanen. Sin kamp mot rasisme.